Deres kongelige høyheter, statsminister, mine damer og herrer. Tusen takk for invitasjonen til å kunne komme og kaste litt lys over et viktig, men også ganske vanskelig tema som skal behandles her i dag. Til introduksjonen så må jeg bare si det at det riktig at statistikk kan misbrukes, men den kan også brukes på en fornuftig måte til å kaste lys over ganske komplekse ting, og verden kompleks, og det ikke lett å bruke bare en type statistikk, bare bruke en type forskning til å belyse dette. Jeg skal prøve å bidra her i dag. Og så det også slik at mange bidrar til våre statistikker. Ikke minst så tror jeg det sitter mange her i salen som har fylt ut skjema fra SSB. Mer eller mindre frivillig, mer eller mindre entusiastisk. Men i hvert fall, vi har fått inn gode tall, så fortsett med det gode arbeidet. Det nok også en del som inngår i de figurene og tabellene jeg skal vise senere i dag, og det materialet vi har brukt av de som sitter her i salen, selv om det altså skal dreie seg om unge menneskers vei fra grunnskole til arbeidslivet. Arbeid og kunnskap ikke det eneste som betyr noe for økonomisk velstand og verdiskapning. Også oppbygging av kapital og god tilgang på naturressurser bidrar mye, ikke minst i et land som Norge. Men som statsministeren også påpekte, det krever høy kunnskap å få mye ut av kapital og naturressurser. Det har vi erfaring for, ikke minst fra våre det vi kaller grunnrentenæringer, oljesektoren og kraftbransjen. Derfor vår velstand i hovedsak et resultat av arbeidsinnsats og hvor kompetente vi er. Jeg vil trekke frem fire faktorer som viktige for å si noe om den enkeltes bidrag til verdiskapning gjennom arbeidet. For det første, så spiller det en rolle hvor gammel du når du kommer inn i arbeidsmarkedet. For det andre, med hvilken kompetanse kommer du inn, og hvilken kompetanse utvikles underveis i yrkeslivet. For det tredje, hvor mye jobber en i løpet av yrkeskarrieren. Og til slutt, på hvilket tidspunkt går en ut av arbeidslivet og over i pensjonistenes rekker. Beslutninger om utdannelse, arbeidstilbud og pensjoneringstidspunkt velges i stor grad av den enkelte. Men konsekvensen av disse valgene berører mange og hele samfunnet, ikke minst så gjør det over offentlige budsjetter. Derfor det viktig at politikken støtter opp om at det som fornuftige valg og som tas av den enkelte, også blir noenlunde fornuftige valg for samfunnet. Ulike typer politikk virker inn på alle de fire punktene som står oppå scenen. Flere reformer de senere årene har bidratt til å gjøre det mer lønnsomt å jobbe. To eksempler på dette barnehagereformen og pensjonsreformen. Barnehagereformen gjorde det mulig og rimeligere for småbarnsforeldre å gå ut og være i yrkeslivet. Pensjonsreformen har gitt insentiver for de eldre til å stå lenger i jobb. Men også andre nye reformer kan vurderes med sikte på å styrke den såkalte arbeidslinjen. Mange har pekt på at trygdesystemet gir svake insentiver sammen med skattereglene for trygdede til å gå ut i arbeidslivet for dem som har muligheter til det. I lys av tema for denne konferansen så kunne det være på sin plass å påpeke at lange utdanningsløp også har en kostnad. På den ene siden det ønskelig å stimulere til utdannelse og kompetanseoppbygging. Det øker den enkeltes produktivitet og avkastningen for samfunnet. På en annen side så koster utdannelse. Det koster over offentlige budsjetter, og det det mest synlige, men det koster også i form av tapt produksjon og inntekt fordi man kommer senere ut i arbeidslivet. Derfor kan tiltak som bidrar til raskere utdanningsløp fra man begynner i første klasse på skolen og til man klar for arbeidslivet, gi store gevinster for samfunnet. Et grovt regnestykke som kan illustrere dette at dersom alle hadde kommet ut ett år tidligere i arbeidslivet med den samme kompetansen som i dag, så ville de gitt anslagsvis 40 000 flere årsverk. Det kan sammenlignes med det som den årlige sysselsettingsøkningen som følge av pensjonsreformen om 67 år. Så til tallene som skal illustrere de unges vei fra utdanning til arbeid. I den første plansjen skal vi se på tilknytningen til arbeidslivet for enkelte, hvordan det har endret seg gjennom de siste 20 årene for noen utvalgte aldersgrupper. Den første røde linjen som nå kommer opp, den viser hvor stor andel av 25-åringene som yrkesaktive i hvert av årene fra 92 til 2010.
At de yrkesaktive, det her definert ved at de ikke mottar trygd, de studerer ikke, og de har en årsinntekt som minst to ganger grunnbeløp I folketrygden. Det tilsvarer rundt 170 000 kroner. Sånn sett så dette folk som har relativt gode stillingsbrøker, og deltidsstudenter altså ikke med I denne plansjen. Som vi ser så har 25-åringene fått redusert tilknytning til arbeidslivet. På knapt 20 år har andelen yrkesaktive falt fra 55% til 46%. På den annen side har andelen yrkesaktive for andre aldersgrupper som nå har kommet opp holdt seg stabilt høy. Her det representert ved 30-åringene og 45-åringene. Generelt sysselsettingsandelen I Norge høy og høyere enn I de fleste andre OECD-land, også for yngre aldersgrupper. Dette en av styrkene ved det norske arbeidsmarkedet. Mye av forklaringen på at færre unge I arbeid at flere enn før under utdannelse. Mens 30% av 25-åringene var I utdannelse på begynnelsen av 1990-tallet, nærmer andelen seg nå 40%. Det har også vært en ganske sterk økning I andelen av eldre studenter, selv om nivået her vesentlig lavere enn for de yngre. Faktisk har andelen som studerer når de 45 år gamle nesten doblet seg I løpet av et par tiår. Men dette I stor grad da, må vi anta, deltidsstudenter. Ser vi på kvinner og menn hver for seg, får vi et litt forskjellig bilde. Og jeg skal da starte med mennene, og det gjør jeg litt mange ganger gjennom dette foredraget. Jeg ser da komme en kritikk om at det litt mange menn her I dag, og litt mange menn som foredragsholder, og jeg bidrar da til dette med menn. Jeg skal si litt etterpå kanskje om hvorfor jeg har valgt det slik, men det I hvert fall systematikken at jeg starter med menn. Denne plansjen som nå kommer opp gir et bilde av hva 25 år gamle menn driver med. Den da ganske stilisert, fordi at her gjør mennene bare en av tre ting. Og som dere vet, så kan menn gjøre flere ting de også samtidig. Men her det slik at de enten jobber, eller så studerer de, eller så gjør de noe annet. Ja, dette noe annet kan være mange ting. Jeg skal komme inn på bare en av de tingene etterpå, nemlig at de kan gå på trygd. Som vi ser har andelen som I jobb falt med nær 10 prosentpoeng I løpet av en 20-årsperiode. Andelen som studerer har økt, og andelen som hverken I jobb eller studerer det har økt noe. Så skal vi sammenligne med kvinnene, og da ser vi to ganske forskjellige utviklingsmønstre. Mens det for menn bare har vært en moderat økning I andelen av studenter, så økte andelen kvinner som studerer med nesten 50% fra 92 til årtusenskiftet. Kvinnene startet på et lavere nivå enn mennene, men de tok dem igjen allerede I 1996. Dette representerer da avslutningen på en lang epoke med økende kvinneandel på universiteter og høyskoler. Frem til år 2000 ble den økte studentandelen for kvinner langt på vei motsvart av at de mindre grad var I lønnet arbeidet. Samtidig har andelen kvinner som hverken I jobb eller studerer gått jevnt ned I hele perioden. Det siste skyldes blant annet at det ble færre hjemmeværende kvinner. For mennene har utviklingen vært den motsatte. Andelen menn som hverken studerer eller I arbeid har økt. Og dermed også forskjellen mellom kjønnene blitt redusert I denne perioden. I gruppen som hverken studerer eller jobb, altså de som gjør noe annet, mottar en stor andel trygd. Hvis vi igjen da starter med mennene, og jeg må bare unnskylde det, finner vi en kraftig økning av andelen unge trygdemottakere. Her eksemplifisert ved de som 25 år gamle. Trygd omfatter I denne sammenheng alle helserelaterte ytelser, blant annet uføretrygd og det som nå heter arbeidsavklaringspenger. På under 20 år har andelen 25-åringer som mottar trygd blitt fordoblet, riktig nok fra et ganske lavt nivå. Økningen har relativt sett vært noe mindre for eldre aldersgrupper, spesielt for 45-åringene, men her nivåene på en annen side vesentlig høyere. Som dere ser, så avspeiler disse grafene de bølgebevegelsene I noen grad konjunkturforløpet I norsk økonomi. Men det likevel en helt klar underliggende trend her I retning av mer trygding.
Også når det gjelder trygding det nok så slående forskjeller mellom kvinner og menn. På alle alderstrinn det flere kvinner enn menn som mottar trygd. Men utviklingen over tid mindre entydig for kvinnene enn den for mennene. Faktisk har trygdeandelen for de yngste aldersgruppene av kvinner sunket, og den i ferd med å nærme seg nivået for menn. Bare for 45-åringene har det vært en noenlunde parallell vekst i antall trygdemottakere mellom kvinner og menn. Så må dere rette ryggen og puste dypt, for nå kommer det en vanskelig plansje. Da vi testet denne ut på NO, så sa NO at denne må dere bare ta bort, den det ingen som kommer til å skjønne. Men siden dette jeg antar at dette en kompetent og i hvert fall ikke minst lærende forsamling, noe annet ville vært paradoksalt i dag, så har jeg likevel tenkt å presentere denne plansjen. Det denne viser utviklingen i andelen trygdemottakere for ulike årskull. Den røde linjen som nå kommer opp, den viser hvor stor andel som trygdemottakere for to årskull av menn. Her har vi tatt ut de som født i 72 og 73, og så viser vi hvordan utvikler andelen trygdemottakere seg her fra de 20 år og til de blir 37. Disse mennene, da de var 20 år, så mottok under 2% trygd. Da de ble 30 år, var andelen økt til 6%, og andelen økte til nær 9% da de nærmet seg 40 år. Så langt går jeg fra at dere har skjønt dette. Jeg har fått inn 3 likes her, sånn at jeg ser at det går bra. Så har vi fått inn et nytt årskull. Eller to årskull som slått sammen, det de som født i 76 og 77. Og det vi da ser at trygdeandelene her vokser raskere. Altså et nytt årskull, yngre årskull som kommer inn, vokser trygdeandelen raskere for et gitt antall år disse her. Og tar vi inn 1980-81 kullet også, så ser vi den samme bevegelsen, bølgebevegelsen som konjunkturelt bestemt, men trygdeandelen øker ytterligere. Og det samme hvis vi legger på flere år her. Når disse linjene stopper på et tidspunkt, så det fordi at disse har da ikke blitt rukket å være i trygd så lenge. Vi har ikke kommet så langt enda, så om noen år så kan vi forlenge disse linjene ytterligere, og da skal det bli spennende å se hvordan dette går. Så skal vi få opp da utsnitt på figuren på venstre side, og det som konklusjonen i denne figuren at unge menn kommer tidligere ut i trygd, og trygdeandelen vokser minst like raskt som tidligere. Kanskje kan det vise at den har også, i hvert fall i visse perioder her, så vokser den også raskere. Var dette for vanskelig? Nei. Jeg synes det var en som sa ja, men i så fall så blir det ikke middag i kveld på vedkommende. Resten av foredraget den skal handle om sammenhengen mellom karakterene fra ungdomsskolen og hvordan det går etterpå i utdanning og i arbeid. Det viser seg nemlig at det ganske sterk sammenheng mellom karakterer fra ungdomsskolen og hvordan det senere går med hensyn til å fullføre videregående skole, studere videre, komme ut i arbeid eller om man blir trygdemottaker. Den neste figuren viser sammenheng mellom gjennomsnittskarakterene fra ungdomsskolen, og dette i 2002, og hvor gamle de var da videregående skole ble fullført. Den øverste grønne linjen den viser de som har karakterer som bedre enn 5 i snitt. Av disse så fullfører over 90% på normert tid, og kakediagrammet til høyre viser at det utgjør 11% av elevmassen. Den lyseblå linjen er de som har mellom 3 og 4 i snittkarakter. Her fullfører halvparten før de 20 år. Det 34% av elevene. Og den røde nederste linjen viser de som har under 3 i snittkarakter. 14% fullførte da de var 20 år, og under 1/3 fullfører før de 24 år. Dette gjelder 13% av elevkullet. De med de svakeste karakterene i ungdomsskolen kommer relativt raskt ut i arbeidslivet. Den røde linjen øverst viser de med gjennomsnittskarakter under 3. Den lyseblå viser de som har gjennomsnittskarakter mellom 3 og 4. Rundt halvparten av årskullet i jobb som 22-23-åringer når karakteren fra ungdomsskolen under 4.
Andelen som under utdannelse faller kraftig når de med de laveste karakterene passerer 18 år. Av de som hadde under 3 i karakter fra ungdomsskolen, bare en femtedel fremdeles under utdannelse når de 22 år. For de som hadde bedre enn 5 fra ungdomsskolen, over 80% i utdanning når de 24. Bildet som tegnes i disse figurene at de som har gode karakterer fra ungdomsskolen, de går videre i utdanning, de tar høyere utdanning i større grad, og kommer sent ut i arbeidet, mens de som har dårligere karakterer kommer raskere ut i yrkeslivet. Dette et bilde som ikke veldig problematisk. Det som kan være bekymringsfullt at mange faller fra, eller bruker langt mer enn normert tid, både på videregående skole og i studier. Og det et problem hvis mange etter mer enn 10 års utdanning ikke kvalifiserer for en jobb, men havner opp som trygdemottaker. I den siste plansjen så skal jeg se på sammenhengen mellom ungdomsskoleelevenes gjennomsnittskarakterer og i hvilken grad de blir trygdemottakere. Den røde linjen som kommet opp øverst i figuren, den viser igjen de som har da under 3 i snittkarakter for ungdomsskolen. Allerede som 17-åringer skiller de seg fra resten av sine jevnaldrende, med dobbelt så høy andel trygdemottakere. Når de blitt 24 år, mottar 20% av dem trygd. Tilsvarende mottar bare 4% trygd av de som hadde karakter mellom 4 og 5, som dere kan se den nest nederste linjen. Karakterene fra ungdomsskolen sier ikke alt om den enkeltes ferdighetsnivå, og hvorfor mange med svake karakterer sliter i å fullføre videregående skole og komme i jobb. Men de sammenhengene vi har sett kan bekrefte det kanskje mange har trodd, nemlig at læring i grunnskolen betyr mye for den videre yrkeskarrieren. Forskning viser en sterk sammenheng mellom skoleresultater og elevenes bakgrunn, altså sosioøkonomiske bakgrunn, ikke minst foreldrenes egen utdanning. Det det lite både skolen og myndighetene kan gjøre noe med. Men forskning viser også at læringsmiljøet på den enkelte skole har betydning, uavhengig av elevenes bakgrunn. Det kan illustreres med tall fra 2010, der vi har sammenlignet eksamenskarakterene med de 10 beste skolene, ungdomsskolen, og de 10 dårligste ungdomsskolene. Ved de beste ungdomsskolene fikk elevene i gjennomsnitt nesten en halv karakter bedre enn ved de dårligste skolene. Og i disse beregningene det da korrigert for at det var forskjeller i elevenes ferdighetsnivå da de begynte på skolen. Det betyr at flere gode skoler vil kunne heve kunnskapsnivået for elevene og sette dem bedre i stand til å lykkes i videre utdannelse og i arbeidslivet. Mye forskning viser at læring avler læring. Jo mer du kan, desto lettere lærer du. Dette taler for at effektene blir størst dersom tiltakene settes inn tidlig. Det med andre ord lettere og rimeligere å forebygge enn å behandle. Hvis svag kompetanseoppbygging i skolen innebærer et liv på trygd, det svært uheldig. Det et tap for samfunnet ved at verdifulle ressurser går til spille, som blant annet svekker velferdsstatens bærekraft. Men det først og fremst et tap for dem det gjelder. Takk for oppmerksomheten.